Ok, så jeg hører at dere er fans av førstegangstjenesten. Jeg har faktisk en venn som har Down-syndrom. Så hvis dere får meg i kontakt med Arve, så kan jeg få dere i kontakt med vennen min som har Down-syndrom. Hva tenker dere om det? Er det mulig å få tatt en muntlig klage med sjefen din? Tror ikke det. Jeg må rett og slett jeg må insistere på å få snakke med sjefen din. Du var slitsom faktisk. Den skal du ha. Ja, jeg har faktisk krav på å snakke med sjefen, faktisk. Det er en del av reglene. Og jeg er redd med at du som ansatt hos Arve Mussolini Benito Strand har lest reglene. Okay, vet du, hva om vi finner en sykt bra Arve-mim? Kanskje han blir glad da? Nå må jeg si. Gyasu. Hvor er han? Jeg kan ikke se han. Arve. Hallo. Hallo. Sånn, jeg skulle bare... Lillebrødrene min pratet veldig høyt. Fan, jeg har så mange Arve-memes at det er helt vilt. Faen, hvordan er det jeg skal klare det her, da? Ja, jeg ser at det er jævlig mange av dere som sier at slaget er tapt, altså. Men, Er du på vei inn på GTA nå, eller, Jonas? Uffa meg, Jonas, gutta. Jeg følte vi var så jævlig nærme i dag. Laget er tapt. Han kan jo bare bli med litt på GTA. Join. Dette er så trist. Han kan jo ikke gjøre noe av det på GTA. Sånn. Nå skal jeg høre hva han sier. Arve, vær så snill. Bare 30 sekunder i kål. Ikke meg som hadde spill. Ellers så blir det en liten tegnmåte. Han sa ikke noe. Kanskje jeg har noen andre Arve-memes her, skal vi se. Ja, du skulle ta og sjekke bare. Ja. Den her også er jo selvfølgelig en klassiker. Tapper jeg? Ja. Tapper så dum. Wow. Jeg også tror det. Jeg tror Arve egentlig har lyst til å gi meg mod. Jeg føler at hele denne streamen her har, det, altså alt tilsier at Arve har lyst til å gi meg mod. Det er bare det at, ja, det er nettopp det, ikke sant? Han er hard to get. Hvorfor? Sånn. For det er jeg som bestemmer. Min kanal, min, my rules. Men taper ikke krigen. Vi slår tilbake neste gang. Ja, ja, gutta. Dette her er trist på så mange måter. Faen, gutta. Nå skriver jeg. Men jeg tror nok vi må ta inn over oss at slaget er tapt. Og det er nok for i dag. Så alt jeg har å si er tusen takk for i dag, gutta. Vi har mistet Arve.